For i skrivende stund, ganske nøyaktig 41 år siden, ble jeg født i Drammen. I sommer var jeg en tur dit, fordi jeg fremdeles har familie der som skal besøkes av og til. Drammen er jo ikke akkurat Sørlandet, men når Elsa Visits likevel har en flott topptur der, må jeg jo lage en video av det også. Jeg heter Elisabeth Seland, og dette er min kanal Elsa Visits, der jeg drar rundt på Sørlandet til steder som er verdt å besøke. Sjekk videobeskrivelsen for å se kart over spiralen. Når man er i Drammen, er det én ting som er helt obligatorisk hvis man har lyst til å oppleve noe friluftsaktig, og det er spiraltoppen. Litt fordi den er veldig lett tilgjengelig, og litt fordi det er en flott utsikt over byen der oppe. Og når man først er der oppe, kan man gjerne ta en liten runde i skogsløypa og se på de gamle husene som er satt opp som en del av friluftsmuseet. For de spreke og de som har god tid, går det fra flere steder an å gå opp til spiraltoppen. Men mine barn synes jo en del av moroa er å kjøre den 1,6 km lange tunnelen som slynger seg i spiraler opp mot spiraltoppen, eller Breidablikk som det egentlig heter. Innkjørselen til spiralen ligger et sted som det opprinnelig var et steinbrudd. I 1950-årene skulle Drammen få to nye gater, og det var behov for store mengder stein. Byingeniør Eivind Olsen fikk ideen om å gjøre steinbruddet mindre skjemmende ved å gjøre det til en attraksjon. Dermed begynte de sprengningsarbeidet innover i berget og i spiraler 6,5 gang rundt en akse oppover. Tunnelen ble åpnet til Drammens byjubileum i 1961 av kong Olav den 5. I 2016 ble spiralen kåret til verdens 6. flotteste tunnel av CNN Travel. Tunnelen starter 50 meter over havet og kommer ut 213 meter over havet. Dette er en enkel måte å komme seg til topps på, og alle har tilgang, uansett form eller funksjonshemming. I 2020 ble det gjort oppgraderinger i tunnelen med blant annet belysning, pynt og troll. På toppen er det en stor parkeringsplass og en kafé. Spiralen kafé og restaurant, som kaller seg selv kaféen på byens tak, serverer mange slags retter og er kjente for sine store hjemmelagde vafler. På toppen står det skilt til mange ulike turstier man kan gå. Ytterst på utsiktspunktet står det benker der man lenge kan sitte og nyte utsikten. Man ser helt fra Drammensfjorden i sørøst til Solbergelva, Krokstadelva og Mjøndalen i vest. Like nedenfor kaféen står en kanon. Forsvarsmuseet stilte denne kanonen til Drammen Forsvarsforenings disposisjon i forbindelse med deres 90-årsjubileum i 1979. Kanonen, som i sin tid hadde utgjort en del av batteriene i Bragånesåsen, ble opprustet og plassert på spiraltoppen. Kanonen er også operativ og blir brukt til å markere ulike anledninger. Bakerst på parkeringsplassen er det et toalettbygg for eventuelle trengende. På plassen står det også en statue av Torleif Haug, som var fra Lier og ble regnet som verdens beste skiløper i 1920-årene. Det er også montert en plakett for Eivind Olsen, som blir titulert Spiralens far. Når man har kikket seg mett på utsikten, kan man ta seg en liten rundtur, og da er Friluftsmuseet å anbefale. 300 meter innenfor spiraltoppen har Drammen Museum gjenreist 21 historiske tømmerhus fra ulike deler av Buskerud. Bygningene er blant annet hus, uthus, gamle butikker, sager, kverner og staller. I enden av denne museumsløypa holder Klokkergården naturbarnehage til. Når man har gått hele runden og beundret de gamle byggverkene, kommer man tilbake til parkeringsplassen ved spiraltoppen. Siden vi er turister i Drammen, dro vi selvsagt ned til gangbroa Ypsilon etterpå, hvor romantiske par hadde hengt på hengelåser for kjærligheten og kastet nøklene i vannet. Til slutt lot vi ungene få herje på den store lekeplassen like ved. Konklusjon. Spiraltoppen er et must om man vil finne på noe i Drammen. Det er enkel adkomst, fantastisk utsikt
og tunnelen i seg selv er jo også en severdighet. Friluftsmuseet er også flott, og en fin liten løype rundt på toppen før man kjører eller går ned igjen. Spiraltoppen og Friluftsmuseet anbefales. Har du vært på Spiraltoppen eller Friluftsmuseet? Kommenter gjerne og fortell oss hva du syns om stedet, eller spør om det er mer du vil vite. Kom gjerne med tips hvis du vet om et sted jeg bør dra og lage film om. Neste gang tar Elsa Visits turen til Konsmoparken, en forholdsvis ny park i Konsmo med blant annet badeplass, lekeplass, volleyball og frisbeegolf. Følg med og abonner gjerne på kanalen min, det er helt gratis, og da får du varsler hver gang det kommer ut noe nytt. Vi ses!